øynene og lytte til Händel får du gode bilder i hodet. Det skal noe til å forestille seg at komponistene Munor spiller denne uka rett og slett kan kalles kriminelle komponister. Ja, det går fra det aller groveste til det kanskje aller, la oss si minste, men dog kriminell, indirekte eller direkte på en eller annen måte, så var de involvert i det. Det er spennende historier, som Bernhard sa, og jeg skal da trekke paralleller over til nåtiden og litt dagens lovbrudd i forhold til det de gjorde den gangen. Du må røpe litt. Hva var det de gjorde? Vi kan jo snakke om drap da. Det er jo den ytterste konsekvens i en enden, og så var det svindel, bedrag og fanteri, men nå må ikke jeg få han Bernhard på nakken. Vi må gjemme resten til lunsjkonserten. Ja, det er ikke alle komponister som hadde like stort, det er like fint rulleblad som en skulle tro kanskje når en hører på musikken. Så vi har funnet fram noen av sånne eksempler som det, og forteller en del historier som de færreste, til og med ikke så mange musikere vet om. Og da er det ganske fascinerende å finne ut hva de egentlig drev på med når de ikke komponerte noe, og det var ganske mye. Og de måtte klare seg som best de kunne mange ganger, og noen ganger så var det veldig skummelt rundt i. Og en tror ikke at det har skjedd sånne ting som det der, og til og med relativt nylikt. Så de historiene er vel verdt å få med seg, for en kommer ikke til å glemme dem. Har du kriminelle komponister på menyen, så kan det være greit å ha politiet til stede. Ja, ikke grenser for hva politiet er og er med på. Vi dukker opp på de underligste steder ved de underligste anledninger. Det kan jo være en del av den nye nærpolitireformen, men det tror jeg ikke vi skal ta noe debatt på nå. For da blir det både god dag og god kveld og god natt. Men jeg kan røpe en liten ting, nå kommer det. Jeg er jo her for å påse at jeg ikke spiller for fort. Vi er opptatt av hastigheter både på land og sjø, og hvis dette går over stokk og stein, så har jeg mine virkemidler. Men det sier jeg ikke her nå, det sier jeg på onsdag. Så sånt er det. Jeg håper det blir en festlig opplevelse for alle som vil komme og høre på oss. Kriminelle komponister og kriminelle publikum, da får de litt amnesti under konserten? Nei, nå er det jo så at jeg er sterkt vingeklippet og ikke operativ og ikke politimyndighet, så jeg er ikke nesten noe ting som helst lenger. Men jeg regner med det ikke blir ordensforstyrrelser. Hvis det skulle oppstå, så får jeg heller tilkalle styrken.